All right. Okay, nå skal jeg prøve nesten helt stille gjennom hele. Jeg løper det. Det er ikke mulig. Ok. Epic. I've got my down. Hey! Nei! Nei! Åh, ja. Åh, den er min. Åh, oh, den var også. Åh! Fra Harald. Jeg er død. Harald! I need you, man. Hjelp, du kjenner ikke ut. Åh, nei! Skal du vende? Ja. Gjør du bare seg! Åh! Yeah, I'm just gonna cheat. Oh, yes. Yo, kill, kill, kill. Oh, you can. Oh, no minus light. Okay, I had a change of pattern. Oh, yeah. What? Hey, hello. Det går jo stein, bro. Jeg tror jeg vil beholde soppen. Jeg kan gjerne tenke meg å ikke dette ned nå. Da får jeg ikke være med. Nei! Er det fint? Oh, yes! Fikk det soppet? Det var natt som gjorde det. Et liv igjen, Jeg tror det går an å bare stå på andre siden og vente på at alle sammen kommer til å være inn etter. Hvis vi absolutt vil ha ekstra. Det er en sopp som kommer her. Hello! Okay. Dodger dere? Oh, come on! Fuck you! Ok, greit. Oh! Alt i oppe. Hey, come on! Hva er det sprakk da? Der er jo. Første mann. Drømme dame. Første mann til. Første mann til kølle på kjøtt på mølle. Hvor er mor jeg så? Hva er det jeg prøver å gjøre fra? We can dig it! Du kan legge på den kjøpt. We got this, motherfucker. We got this. Nei, ikke meg nå! Nei, hva gjør jeg på? Tok meg og Harald. Hva skal man bare tone en gang, eller skal man... Jeg så ikke meg igjen en gang. Unnskyld. Yes! Faen! Oh, yeah! Gjør det skikkelig når du gjør det. Hvordan jeg styrer han bort til en pause, da? Følg bort på det. Fitte. Åh, faen! Så er det større! Nei!
Åh! Åh, det er ikke sjans! Åh! Åh, nei! Neste sted da bare. Ja! Yeah. Oh yeah. Sopp, come on. Come on, sopp. To mitt forsvar, så jeg litt beduska. This can't be good. Oh, fan. Yeah, both up. Come on. Oh, you're so... You're up for this motherfucker. You ready to play? Oh yeah. Start to play the game. Game over. Shoot! Continue! Alright.